Hallo, og velkommen til Thomas og Let's Play Machinarium, episode 3. Så sist gang, helt på slutten av episoden, så tror jeg akkurat fant ut hva jeg skal gjøre. Men vi får noe se nå. Nei, nå bruker han alt for lang tid på å gå. Ok, jeg brukte alt for lang tid. Løp fort det! Kom igjen nå! Kom igjen! Yes! Ok, så jeg må få han til å ikke... åpne seg, eller? Der. Kommer jeg sånn, så blir han ikke å åpne seg, er det det? Ok, jeg skal se nå. Nå. Ok, hva er det meningen? Jeg vet ikke om det var meningen at det skulle skje. Jeg vet ikke hva jeg gjorde der. Jeg tror jeg gjorde noe random. Vi prøver nå å se om det går. Nei, jeg kunne jo korte det, jeg kunne ikke det. Hvor er det nå? Løp. Nå, må klare det. Yes! Ja! Ja! Awesome. Hva som skjer? Hva dere gjør for noe, ja? Åh, det er Anna som bøller. Åh, du. Stjert alle pengene mine, ha? Nei! Hva gjør? Nei, vær noe så snill, åh. Hallo?
den eneste vennen min. Jeg tror det ser ut som han har vært det jævlig lenge. Ja, sigar. Han vil ha en sigar. Så nå skal jeg bruke tingene dine til å lage en sigar, ja da. Han bæsjer. Jeg må gjøre det en gang til. Det er noe som står på veggen der. Hva jeg kan gjøre med alt det her? En plass får plass der, det ser du da. Jeg skal se nå, kunne du slippe noe taket? Vil han ikke slippe den? Der ja. Jeg tror jeg kan gjøre her uten å... Åh, en reis. Sorry. Det var et uheld. Sigar. Hvordan skal jeg lage en sigar? Grisatt. Jeg kan ikke... Det er et kjøl. Jeg kan ikke krype ute. Nei. Kanskje jeg må gjøre meg selv høyere en plass, og så må jeg bruke lys eller noe sånt. Til å tørke dem. Så jeg må her nå, nå, nå. Nå har jeg fått en sigar her. Skal gi han sigaren. Her, vær så god. Hvor putte han den i øyet? Og han tent fyr på den, nei, så awesome. Hva jeg fikk av han? Jeg fikk en iron gun og sånt av han. Men har med noe å gjøre. Noe skrift på veggen, er det det? Jeg hadde tenkt at jeg kunne bruke han nedi der, eller noe sånt, skal vi se. Tror han er liten, går bort hit, det kommer opp igjen. Nei.
Jeg fikk armen hans. Så mye ville han røyke at han gitt meg armen sin. Da vil man røyke fra mye da, hvis man gir bort en arm. Han har sikkert vært her inne i 50 år. Se nå på han. Han er deilig. Han har ett øye. Åh. Så sexy. Hva vi skal prøve å gjøre nå, egentlig? Ja vel. Det er greit. Men jeg ser jo at den der er propellformet. Det er noe stykke, nå finner jeg ikke ut igjen hva jeg skal gjøre. Jeg har allerede brukt lyset, så det er kanskje ikke noe med det å gjøre. Eller, nei, jeg kan ikke legge noe sånn her på lyset, det går jo ikke annet, hva faen. Da begynner den andre å lyse, sånn at jeg tar den opp dit. Ja, det gjør den. Det er fordi jeg kan trykke der. Det gjør sånn her. Åh, se nå! Nå! Der var den. Kan jeg bytte ut armen min med den armen? Åh, jeg ble redd. Det der er jo en elende Kristoffer. Ser du det? Hva kan jeg gjøre noe mer her inne? Hva det hjelper? Det hjelper jo ingenting. Åh, vent. Åh. Ok. Det er vel noe jeg ikke er på. Så nå måtte jeg etter. Sånn ja. Kom igjen nå. Fikk jeg tak i en kost. Med kosten så kan jeg kost. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med kosten, men... det får vi finne ut neste gang. Fordi at dette er vel slutten på episoden, så... takk for at du så på episode 3 av Thomas Solo Let's Play Machinarium. Vi ses neste gang.